meeting. Der kann hören, oder? Jeg har drukket alkohol. Og jeg veldig lei for det. Jeg kjenner at jeg sint. Jeg sint på deg, Gud. Og hvorfor gjør du dette mot meg? Hva det du vil med det? Og jeg kjenner at jeg sint på pappa også. Jeg ikke verdt det. Han må slutte nå. Jeg orker ikke mer. Hvorfor kan jeg ikke bare være sånn som jeg er? Så det mulig. Men stakkars jenta da. Var du sint på henne også? Nei. Jeg var forelsket i henne. Og jeg var forelsket i meg også.